Ja, og etterpå så tok jeg en til katten, og så sa jeg til katten: Ok, ta neste gang. Hei, velkommen til Brest kommentarkurs. Ja, jeg er tilbake igjen allerede, og det er veldig takket være det som ser på nå. Jeg fikk veldig mange tilbakemeldinger på den forrige topp 10-listen min. Det er jeg veldig glad for, så nå har jeg klart å skaffe meg tid til å lage meg en ny video. Hello! Som du allerede ser, så er det jo da lange spill. Og det er ikke så lett å finne lange spill-liste på BoardGameGeek, fordi geeken har ikke sånn definert av brukere hvor lang tid spill vil ta, men av selskapet som lager spillet. Derfor har selskapet vært veldig flinke til å justere ned detaljene her veldig betraktelig på noen spill, sånn at vi kan ikke helt stole på det. I tillegg så er det mange spill som nå har begynt å si ja, en halvtime per spiller, ikke hvor lang tid spill vil ta i seg selv. Og til og med det kan også være litt lavt. Litt at alt ettersom vi ikke spiller, ikke produsenter det. Så, jeg har prøvd å lage en liste da, på mine kriterier, på hva som er lange spill. Men, jeg har fjernet tomannsspill. Av den enkle grunnen at det ble ganske mange av de. Så, jeg har lyst til å spare de tomannsspillene til en egen liste da, på to spillere senere. Så du kan ha det som en liten teaser til senere i hvert fall. Tomannsspill. Så vil jeg også nevne at U-båt, det spillet jeg nevnte i forrige video, det er et spill som jeg har lyst til å spille igjen, men jeg føler ikke jeg kan nevne det igjen og igjen før jeg har spilt det. Det er et spill jeg har lyst til å spille. Det tar ganske lang tid å spille, noen timer, men det kommer til å være så gøy. Så det blir nevnt sånn honorable mention nå i dag, men ikke på topp 10. I tillegg så skal jeg også ta med Star Trek Frontiers, / Mage Knight. Det var også nesten på lista. Grunnen til at det ikke er, det er fordi at jeg foretrekker det som tomannsspill, eller alene. Hvis det blir tre eller fire på det spillet der, så synes jeg spillet tar litt for lang tid til at jeg faktisk koser meg med det. Ikke denne gang, og det kommer heller ikke på tomannslista, for dette her er et spill som går fra 1 til 4 spillere. Så, ja. Men jeg skal få nevne det, fordi hadde jeg på en måte hatt likt at det var med 3-4 spillere, så hadde det havnet veldig fort på toppen her. Og da nevner jeg Star Trek Frontiers og Mage Knight i samme slengen, fordi det er nesten det samme spillet. Jeg foretrekker da Star Trek. Tema. Ok, så. En ting til før vi begynner. Jeg skal også ta igjen den lille konkurransen med de spillene som jeg har. Hvis jeg ikke har spillene meg selv, så skal jeg ta og legge et sånn lite bilde her. Og se, jeg må bare justere meg litt i gang. Sånn, da kommer det en info med spillet her på siden, og bildet hvis jeg ikke har komponenten selv. Ok, da er det lange spill, Tagras sin liste. Nummer 10. Nummer 10 har en sånn komponent. Jeg vet ikke om du så baksiden nå, for det er veldig avslørende. Men jeg skal ta og legge den ned her, så kan du se på den. Nummer 10 er et spill som handler om å reise ut i, ja, du ser verdensrommet, og gjøre stort sett det du har lyst til. Om du skal handle varer, eller utvinne mineraler, eller angripe andre spillere, eller angripe andre NPC'er på brettet, så kan du gjøre det også. I det spillet her, så er det en kriterie for at den handler på lista mi, og det er at du har utvidelsen. Spillet er altså, hvor jeg skal, her jeg skal, Zaya. Ja, nå kommer de på liste her, eller på siden også. Zaya, Legends of the Drift System. Det spillet her var en kickstarter, har til og med navnet mitt på eska, på bunnen av eska et sted. Jeg oppdager helt tilfeldig hvis de ikke tar det. Men det spillet her er utrolig kjekt spill. Det er et sånn Firefly, the board game kunne det vært. Du skal være en rebell eller lovlydig eller lovløs, det du enn vil. Og reise rundt i verdensrommet, utforske, samle mineraler, ja, det jeg nettopp sa. Veldig kult spill hvor du kan oppgradere skipet ditt og sette på moduler på skipet ditt og alt det der. Uten utvidelsen så er det en kjempestor svakhet med spillet, og det er at du triller terningen og flytter så mange skritt opp til da. Men du kan liksom ha den supermotoren og allikevel trille en ener på terningen. Og det er bare sånn, nei, det funker ikke. Men utvidelsen har da laget inn komponenter til å fikse det. Eller så kan du sikkert spille med egne regler som sier at du kan ikke trille ener på den beste motoren. Det er så kjipt. Det funker ikke, men Zaya, utvidelsen, veldig bra. Uten, da er det lenger det på lista. Ok, nummer 9. Det har den komponenten her. Legger den her. En liten søt komponent, en tekanne. De som har spilt spillet vil nok mest sannsynlig kjenne det her veldig fort.
Det spillet her kom på lang tid-lista mi. Jeg hadde egentlig ikke tenkt å ha det her, men så ble jeg overtalt av den andre sett. Ja, det her vil gjerne ta 3 timer med riktige folk. Jeg har ikke opplevd det, men jeg har vært bortimot det med 6 spillere. Så ja, jeg slang det med i kategorien her, og da havner det rett og slett på toppen også, av topp 10. Spillet er... Ja, nå har jeg utvidelseska. Root! The Underworld Expansion. Grunnspillet er bare opp til 4 spillere, men jeg synes det er like kjekt med opp til 6 spillere. Og etter å ha spilt litt feil med oppsettet, at du skal alltid sitte i riktig rekkefølge utenfor A, B, C, D og sånt nå, så er det bare hvem som gjør oppsettet sitt, ikke hvordan du sitter rundt bordet. Så etter det ble oppdaget, så kan vi ha med 2 Vegabonds som sitter på hver sin ende bordet og har det kjempegøy. For å ha 2 Vegabonds etter hverandre spillet her, ikke så gøy for den andre Vegabonden. Men Root er altså et kjempe asymmetrisk spill, det vil si at hver spiller har hver sine mål og hver sine måter å tjene poeng på, og helt annen spillerstil enn de andre spillerne. Det er kjempe mye å sette seg inn i første gang du spiller det, og du aner ikke hva de andre spillerne skal gjøre for noe for å komme i mål. Plutselig sitter Wooden Alliance der, og så er de grønne, og du er ikke på brettet engang, og så, oi, nå er de overalt på brettet, og de får masse poeng, hva skjer? Men når du har begynt å spille litt, så er det her et kjempebra spill. Oh, Root, med utvidelse da. Jeg vil anbefale det. I hvert fall den første. Den Underworld er også veldig fin. Så om du får den eller den her, det er et fett. Begge bra. Ok, det var Root. Så, nummer 8. Det er et spill jeg ikke har, så da slenger vi opp en sånn artwork her. Fra spillet, som kanskje kan hinte til hva det kan være for noen. Det spillet her, det er også et skikkelig stort spill, og det handler om nok igjen i verdensrommet, og spillet er StarCraft The Board Game. Ja, jeg vet at det finnes en etterfølger av dette her fra Fantasy Flight Games, Forbidden Stars. Jeg likte det også, men temaet Warhammer 40K, det sier meg ingenting. Det er helt blankt for meg. Ja, jeg har spilt Space Hulk og har spilt det her... Death Angel spiller søker tillegg. Men det er så intetsigende for meg, det temaet. Og jeg liker bare StarCraft-univers og det store kartet med planetene som går opp og ned i Z-aksen og sånt. Det er så stilig spill som aldri har spilt. Men kjempegøy hvis jeg har spilt det. Og gjerne med 6 spillere også. Det er episk, rett og slett. Så, StarCraft The Board Game. Ja, nummer 7. Denne saken her, hvis jeg snur den kanskje, jeg kan legge den ned. Så, der har du en komponent, hva slags spill er dette. Hvis jeg sier sånn, så merker du nok veldig fort hva slags spill dette er. Jeg nevnte det i forrige liste også, og ta det med denne gangen. Fordi i det spillet her så skal du bygge opp en dinosaurpark, og det er Dinosaur Island. Ja, jeg synes spillet er kjempeflott, og med 4 spillere så går det fort opp mange timer å spille spillet her. Men det er det så verdt også. Du kan spille long game og short game, og jeg foretrekker long game, for da får du på en måte utforske alle de forskjellige teknologiene og kortene, og planlegge litt, og det er så gøy å se bare alt utfordre seg, og planene går i vasken for de spillere foran deg, tar den terningen du vil ha, må ha, og alt det der. Eller kortene, scientist. Det er så mye du kan gjøre i et spill her, og det funker så bra som en simulasjon av å være en forretningsmann som skal lage en dinosaurpark. Og temaet er jo helt topp, Jurassic Park i en boks. Så, Dinosaur Island kom på lista igjen. Neste spill, da er vi på nummer 6. I verdensrommet igjen. Denne saken her, vi kan ta den siden først da. Warning! Det spillet her, ble fort en favoritt for meg. Jeg testet det på spill en gang, og aldri hørt om det før. Og jeg fikk på anbefaling at det her kommer til å like. Jeg setter det opp og ser, oi, det var et stilig spill, men ok, svært kjip, og ja, snur den brikken sånn. Svært kjip, og så... ja. Det spillet er i hvert fall Aliens, The Board Game. Nei, sorry, det er ikke lov å si. Nemesis med Intruders, for Aliens har virkelig inspirert det spillet her. Nemesis, det handler om at du er en besetning på et skip, et romskip, og så plutselig våkner alle av den der hypersleepen. Hypersøvn, nei, det stemmer ikke helt på norsk. Og du skal da, du er helt sånn fortumlet, hva skjer her for noe, hvorfor våkner vi nå? Så ser du et lik på bakken, oi, ok, det er noe galt her. Og like skikkelig maltratert og greier. Men alle er liksom groggy, hva skjedde vi våkner, så, åh.
himmel og hav, og hvor er laboratorien, hvor er sykestua, hvor er kantina, husker vi ikke. Ok, vi vet at kokpiten er foran, og motoren er bak, det husker vi. Så er det utforske. Mens du utforsker, så hører du lyder, og du lager lyder, og så... Det var mistenkelig her, hva som skjer? Og plutselig kommer du ut fra mørket, en sånn skarpning med klør og skarpe kniver som klør sikkert og haler og angriper deg. Det er sånn, du må samarbeide for å vinne, men så snart du har klart målet ditt, så gir du fullstendig blaffen innan du spiller denne. Mest sannsynlig. For det eneste måten å vinne på spillet her, det er å overleve selv. Vinneraten på det spillet her er fryktelig lav. Hvis du klarer å vinne i spillet her, så er det en fantastisk opplevelse. Men spillet er kjempegøy i seg selv også. Spiller igjen og igjen og igjen, og det er et av de spillene jeg har brukt mest energi på å pimpe, da, altså oppgradere brikkene til mine egne. Så, Nemesis. Neste spill er denne brikken. Jeg valgte denne brikken med litt vilje, fordi hvis du ser på den her, så ser det ut som en B, eller en Q, eller en 6-tall, eller kanskje G, eller er det 9-tall? Vet ikke. For den brikken her, de bokstavene er helt grusomme i spillet. Men spillet er absolutt ikke grusomt. Du kanskje tenker nå, hvorfor er ikke dette her på nummer 1 egentlig? Ja, før jeg går videre. Vet du hva? Jeg har jo glemt å ta fram eskene til Dungeon Island, for jeg har jo den her på siden nå. Så, Dungeon Island. Nemesis. Og spillet som kommer nå er intet mindre enn Gloomhaven. Hvorfor er ikke dette her høyere opp på lista? Vel, det hadde vært det. Men jeg har spilt gjennom hovedhistorien i Gloomhaven. Og etter vi har spilt det, og tok ca. 60 ganger, tror jeg, så har det på en måte hatt sin tid på bordet. Jeg føler jeg er ferdig med det. Og Frosthaven, som kom på Kickstarter, det er sikkert kjempegøy for de som ikke leier Gloomhaven. Jeg er ikke leier det, jeg er bare litt ferdig med det. Så jeg skal spille Gloomhaven på nytt igjen, om noen år til. Det er planen i alle fall. Jeg trenger ikke Frosthaven, for jeg kan spille Gloomhaven på nytt. Jeg har ikke opplevd alt som jeg gjesker, for det, pris i forhold til hva du får ut av spillet er enorm. Men i spillet her så skal du altså, som på lag, som leiemordere, eller mercenaries, ikke nødvendigvis mordere, men ut og gjøre ting og hjelpe befolkningen, eller ikke hjelpe befolkningen. Du får en del valg underveis. Men måten du gjør det på er liksom å spille kort, og du skal ikke snakke om kortene, du kan si at ja, jeg går tidlig, jeg går sent. That's it, ikke mer enn det. Så legger du ned kort, og så skal det sammen snu samtidig, og så er det det som bestemmer rekkefølgen, da, det tallet på det kortet som du ikke kan snakke om først. Og så ser vi hvordan det går. Og av og til så går det veldig bra, av og til går det skikkelig ikke bra. Av og til har motstanderen en kort som bare fullstendig ødelegger planene, og av og til så bare, what? Den kompon her hadde vi aldri fått til om vi hadde prøvd en gang. Sånne ting. Og så er det sånn, Hvorfor gjorde du ikke det? Jeg trengte hjelpen din. Ja, men jeg har lyst på den skatten der borte. Fordi alle spillere har sånn skjulte mål underveis som de har lyst til å prøve. Rett og slett for egen vinning. Fordi vi er leiemordere. Vi er ikke kollegaer. Jeg har mitt oppdrag, du har ditt oppdrag. Og vi jobber sammen. Men jeg har mitt mål. Jeg er ikke så fullstendig glad i at du skal åpne ditt mål. Det kan du bry deg om. Men jeg skal få nå mitt mål. Men hvis vi ikke vinner scenarioet, så er det ingen som får gjort målet sitt. Men det er det som gjør spillet så gøy. Det er veldig flott dynamikk og veldig gode taktiske valg som gjøres. Kjempebra spill, men legger ned på lista fordi jeg har på en måte fått dosen min av Gloomhaven. Neste spill. Da bringer vi inn denne komponenten her. En liten rød sak. De kommer i flere farger da. Du kjenner kanskje igjen allerede. Det er et spill som jeg ikke får spilt nok, det vil si jeg får spilt det for litt for lite, fordi det tar litt for lang tid. Og så har det her COVID-19 kommet og bare ødelagt alle sjansene for å få spilt det igjen. Men det er et utrolig tøft spill som nettopp har fått en utvidelse annonsert. Du hører kanskje allerede etter spillet hvis du ser på brikken, men jeg skal ta den, jeg skal ligge over stor eske. Twilight Imperium 4th Edition. Ja, Fantasy Flight Games er vi ikke akkurat kjent for å ha små esker og korte spill. I alle fall ikke i før i tida, og dette er ikke unntak. Det er en stor eske og et langt spill. Det tar gjerne mange timer å spille, men det er også et spill som har en mekanisme som jeg digger, og det er da forskjellige egenskaper per spiller. Jeg synes bare det er en fantastisk ting å ha i spill. Asymmetriske egenskaper.
är sånt som Root och så helt otroligt kult med disse asymmetriska egenskaperna. Och du spelar väldigt forskjellig, men i Twilight Imperium så spelar du ganska likt då. Alltså du har de hovedreglene er de samme for alle spillerne, men du har en sånn små tweaks da, som gjør at du kan gjøre det og ikke med, men jeg kan gjøre dette og ikke du og sånt noe. Så veldig forskjellig fra Root i forhold til hvor asymmetrisk du er, men allikevel veldig definerende på hvordan du skal vinne det spillet. Og så er det å handle, eller forhandle med andre spillere, som gjør det spillet her veldig spennende også, for du trenger å forhandle med andre spillere for å komme i mål i det spillet her. Og hvis du ikke blir berørt av andre spillere, så vil du mest sannsynlig vinne også. Så det spillet her har fått veldig mye sånn, du kan gå inn på nett og se sånn regneark med hvilke fraksjoner som vinner ofte og sånt nå. Og det viser bare engasjementet for spillerne i det spillet her. Og det er sånn etterpå tenker du, hadde bare gjort det og sånt nå. Så du sitter etterpå og tenker at, ja, det var ikke treningen som gjorde utfallet i kampen her. Nei, det var valget mitt om å gå inn der til å begynne med som gjorde at jeg ikke klarte det, eller klarte det, altså. Og tenke sånn i sånne store spill, det er en god følelse. Så det var altså nummer 4. Nummer 3, da har jeg en delt plass. Det er nemlig to spill. Og her er brikken. En brikke. Ja. Jeg legger den vekk. Der. Dette her spillet er et av mine yndlingsspill. Det har faktisk, ja, når jeg etterpå ser det, så ser jeg hvorfor dette spillet her ligger under, men det er jo litt fordi at den har spilt nok av det. Dette spillet her spiller jeg ikke solo. Det er alt for mye å tenke på å spille solo her. Det er som mange fiender som har en sånn ark med ting som de skal gjøre i avhengig av rekke, eller avhengig av avstand de har til visse karakterer, da, om det er helter eller ikke. Og så har de kanskje en avhengighet av en annen ting igjen. Og så må du huske å telle disse her markørene som forteller om du har skjold, om du har ekstra angrep, om du har magi. Altså det er sånn en lang liste med ting som du må passe på. Og jeg har spilt det solo, det er alt for mye, jeg glemmer nesten halvparten hver gang. Og så er det, ja, dette gikk jo ganske greit, og så ser jeg, å nei, for 300 år siden så skulle jeg gjort dette i stedet for, og så bare, nei, da forsvinner alle motivasjonen. Men når du spiller med andre spillere, så er Sword and Sorcery et kjempekult spill. Det er så mye valg å gjøre her, det er så mye taktiske valg, det er så mye å oppleve. Historien kan du ta med en klype salt, fordi selv historien er grei nok, men man har valgt å ha masse sånne her popkulturreferanser. Sånn, du møter en kaptein som heter Jack. Captain Jack. Ringer en bjelle. Bare med en ork som heter Grunt. Vet du hva han sier for noe? I am Groot. Ja, sånne ting. Så litt sånn, ja, merkelig sammensetning av historien, men utrolig kult spill. Og utvidelsen bare gjør det enda mer kompleks. I forhold til innhold for pengene, så kan ikke Sword & Sorcery måle seg mot Gloomhaven i det hele tatt. Men Sword & Sorcery tar mye lengre tid å spille, og det gir mye mer sånn komplett episk opplevelse per scenario, synes jeg. Men jeg sa det var to spill. Det andre er Galaxy Defenders, som faktisk ligger hakket over Sword & Sorcery. Sword & Sorcery er litt bedre, sånn streamliner, men jeg synes Galaxy Defenders har litt kulere valg. Veldig viktig med posisjonering i Galaxy Defenders, og så har det en fryktelig tendens til å fange denne følelsen av filmen Man in Black, som jeg digger, eller digger noe. Den er sikkert kul i dag også, lenge siden jeg har sett den nå. Men den her stopper romvesenet for å komme inn og erobre planeten, så skal du som spesialagenter angripe disse romvesenene som er ukjente, oppgradere våpen og så forske på teknologien deres og få enda bedre våpen og så videre og så videre. Og så vil heltene dine dø. Så, siden Galaxy Defenders kom med nye regler, så har den kommet høyere på lista enn Sword & Sorcery, for de nye reglene sørger for at du ikke blir eliminert som spiller. Så begge to er samarbeidsspill, og begge to er kjempebra, og begge to er spill der ikke spiller solo. Så, det var nummer 3. Nummer 2. Ja, jeg hadde to på lista på tredje plass. Nummer 2. Hva er kompletten der? Den ser sånn ut. Ganske intetsigende. Kanskje hvis jeg snur den. Det spillet her er et spill som kanskje ikke så veldig mange spillere kjenner til. Det var et kjempestort spill når det kommer, og det har
det har fått et univers som selskapet har eierskap til, eller de eier universet. Jeg liker universet også. Det er litt generisk. Det er jo fantasy-univers. Det er Terranoth-universet. Og spillet er Rune Wars. Det spillet her, det er også gigantisk å spille. Det tar mange timer å spille. Det har en del sånne quirks som gjør at spillet ikke egner seg. Altså, det sliter litt med å konkurrere med andre spill som har den samme type tematikken. Men det er ikke så mange spill som jeg føler har sånn epic fantasy wargame-tema heller, som jeg føler virkelig slår bra til. Dette er altså et spill som jeg føler at utvidelsen bør spilles med, fordi den legger til nye fraksjoner, eller ikke fraksjoner, men nye figurer som endrer litt på balansen, fordi noen av fraksjonene var egentlig litt sterke i grunnpakka, og den utvidelsen har på en måte balansert det med å legge til nye enheter da, som du kan spille med. Og det øker ikke kompleksiteten heller, det er bare nye ting, og alle får sånne fine handouts, og det, ja. Spillet handler da om å samle disse rune stones, eller runes, eller dragon runes, eller et eller annet sånt. Første man som får så mange av dem, har vunnet spillet. Og det, de ligger da med sånne spørsmåltegn her. Så ser du på denne, så var den blankt, og så der var det ingenting. Men du kan da ha den spørsmåltegnet og kontrollere den, og lure de andre spillene til å snike seg bort dit og stjele ned fra det, selv om det ikke er noen ting der. Kjekt spill, veldig kjekt spill, og veldig kamp på brettet, og også viktig å forhandle med de andre spillerne, og prøve å få andre spillere til å krige mot hverandre, sånn at du får litt mer frihet til å gjøre ditt. Så Rune Wars er, ja, det, en ting jeg glemte å si, det er at du har kort på hånd, som bestemmer hvilke handlinger du har. Kort har sånn tall på seg, som sier hvor tidlig rekkefølgen du går, og du spiller ned skjult, og så flipper alle sammen, og de som har lavest tall går først, i en viss rekkefølge da. Og kortet du har spilt, det blir liggende på bordet inntil du spiller et annet kort som sier at du kan ta det tilbake på hånden igjen. Så du har hele tiden her elementet av å dedusere hva de andre spillerne kommer til å gjøre, tror du. Og jo færre kort de har på hånd, jo større er sjansen for at du klarer å gjette riktig da. Så jeg digger den her action-selection-saken med kortene på Rune Wars. Så det er nummer to. Nummer en kommer sikkert ikke som noen bombe for noen spill, noen spillere, eller noen som kjenner meg. Her er en brikke fra det spillet der. Veldig stor brikke. Jeg har byttet ut brikken med en 3D-printerbrikke, så derfor har jeg den. Det spillet her, nok en gang i verdensrommet. Du ser kanskje tema her. Det er liksom fantasy og verdensrommet. Og så var det Dinosaur Island og Root, som ikke er noen av de. Root er kanskje litt fantasy, men det er litt mer, ikke fantasi kanskje. Ja, folkehistorie. Men ja, det spillet her digger jeg fullstendig, og det tar det bare gjør hele kvelden episk og kjempemoro og spennende og har nesten alltid en sånn der fantastisk slutt på kvelden hvor du sitter og har et siste terningkastet som dette her bestemmer på en måte om vi klarer det eller ikke som mennesker. Ja, mennesker, jeg skal forklare spillet først. Eller, vise spillet først. Battlestar Galactica, the board game, med alle utvidelsene. Ikke alle modulene, riktig nok, men alle utvidelsene. Dette er et så utrolig gjennomført bra spill. Alle skal spille sammen. Du skal forhandle om ting som kriser som skjer. Du har dine ressurser på hånd som er bestemt av din karakter. Og du har andre spillere som også har ressurser på hånd. Og når det kommer en krise, hver tur, så kan du velge å være med i den hjelpehaugen da, og bidra med ditt. Og sørge for at vi klarer, eller prøver å klare dette her. Men så har du den der lille mekanismen med at det kommer to ressurser fra en ukjent bunke som har alt mulig i seg. I tillegg så er det en eller flere spillere rundt bordet som er forrædere. Og hvordan det har blitt implementert i spillet er så fint. Du kan spille hele første halve spillet uten en eneste forræder rundt bordet, men likevel sitter mistanken der. Det er veldig rart hvordan det her ikke går vår vei. Jeg tror vi har en forræder rundt oss. Og så er det av og til hvor det er to forrædere med en gang. Og ja, det er så spennende det spillet her. Det er så svinget også. Det kan virkelig gå den ene veien og virkelig gå den andre veien. Og jeg har lenge siden jeg har vært en Cylon nå. Jeg har lyst til å være Cylon igjen. Kanskje blir det neste gang. Jeg håper ikke du ser på du som skal spille med meg neste gang. Da kommer du garantert til å velge meg som Cylon. Nei. Ingenting, men
Nummer 1, Battlestar Galactica, The World Game. Åh, vil spille igjen, dumme covid. Men jeg håper du får spilt litt hjemme og med andre, og vi må ikke la denne hobbyen dø ut, bare fordi at det er litt pandemi. Ja, Pandemic var ikke på lista. Skal se om det er noe jeg glemt. Ja, ingen tomannsspill. Og har nevnt U-Boat, har nevnt Star Trek, og ja, kan ha noen honorable mentions da til slutt. Har Sid Meier's Civilization The Board Game. Den er på en 11. plass. Når det ikke helt opp, det har ikke noe særlig god forklaring på det. Jeg synes bare de spillene her er gøyere. Så Sid Meier's Board Game, veldig bra. Robin Hood and Merry Men, det har jeg også på den forrige lista mi. Når det ikke helt opp på denne lista, for det, nå var det lange spill å snakke om. Så da har det litt andre kriterier for meg. Hunt for the Ring, det har... Det kunne egentlig gått på tomannsspill, for jeg synes det er et kjempebra tomannsspill. Det tar igjen litt lang tid også med mange spillere, for det kan være så mye debatt. Grunnen til at det ikke kom helt over toppen da, det var fordi at hvis du har flere som spiller Nazguls, så det, kan det gå litt lang tid. Det er litt for mye diskusjon mellom de spillere, sånn han som spiller Frodo, eller The Fellowship, ikke helt er med i spillet. Man sitter bare og hører på, og ja, han kan følge med, men det er ikke så mye kan gjøre. Dungeon Lords, det nevnte jeg også forrige gang, tror jeg. Det er høyt opp på lista, tar lang tid å spille. Vanskelig å forklare til nye spillere, men det er et kjempegøy spill med to eller fire spillere. Og så nesten på delt, da fikk jeg Descent og Star Wars Imperial Assault på 15. og 16. plassen, respektivt. Kjempegøy spill, men jeg har jo da Sword and Sorcery og Gloomhaven som er enda høyere på lista. Ja, det får holde det. Det er noen andre mentions. Ok, tusen takk for at du så på igjen, og nok en oppfordring. Hvilke lister ønsker du å høre denne gangen? Denne lista leste, var det noen som har lyst til å høre? Om det var Hugo, tror jeg det var. Takk for den. Og Terje også, tror jeg. Ja. Men takk for at det er forslagene, og takk for at du så på. Nå valgte jeg da nytt tidspunkt denne gangen, klokka 11. Er det noen tidspunkt som du føler at du har lyst til å se på der direkte med meg og andre som ser på, for å kommentere live, så gjerne foreslå det. Men da håper jeg virkelig at du har intensjonen om å se det da. At ikke du bare sier at det passer best på kvelden, og så har du ingen intensjon om å være der på kvelden samtidig med oss. Men hvis det er på kvelden som passer best for de fleste, så skal jeg nok fikse det også. Akkurat nå så er det veldig greit å ta lunsjen for min del, fordi jeg sitter med hjemmekontoret likevel, så kan jeg ikke gjøre det da. Men... Det var det. Tusen hjertelig takk for at du så på. Kom gjerne med kommentarer, kom med forslag, kom med dine topp 10-lister og lange spill. Kom med spill som jeg synes jeg burde hatt i stedet for, som du vet at jeg har spilt. Hvorfor ikke dette høyere oppe, liksom? Det er også veldig gøy å høre. Ok, det var det. Det var lange spill. Litt lengre video denne gangen, tror jeg. Får vi pusten tilbake igjen. Men, som vanlig... Ha det kjempegøy å spille, og kos deg med nye spill, og ja, jeg har ikke vært så veldig flink til å kjøpe nye spill i siste, men det er jo på den situasjonen vi er i. Når jeg ikke får spilt spillene jeg har, så er det litt begrenset med å ha lyst på nye spill. Hvis ikke det er solospill da. Solospill en topp 10-liste du har lyst til å jeg skal ta igjennom, eller? Uansett, ha det godt. Ha det godt. Snakkes.